Hallaisen! Nå er det tid for havfiske. Vi har tatt turen noen timer nord for Bodø. Skal ikke si nøyaktig hvor vi er. Men nå er jeg på Tintin. Hallais! En snartur, en kveldstur ute i båten her. Jeg skal prøve litt da. Vi skal være her på en plass i... En liten prøvetur. Ja, en liten prøvetur. Vi skal være her i 4 dager, og vi regner med å få mye fisk. Har veldig lyst på kveite, men akkurat nå så skal vi prøve mest etter torsk da, for at kveite er ikke så aktiv på kvelden. Men begynner med, så ser du hvor det går der. Fisk. Er det rugg, Martin? En liten rugg. Liten rugg. Er det en torsk? Ja, jo. Rett. Det er en sei. Se med det, ja. Dyp av sei. Ja, ja. Det var rart, han var ikke vild i det hele tatt. Nei. Brøtting. Sånn går det. Jeg viser på. Ja, det er jo... Ja, det er jo brukbart torsk, tippet. Er vi oppe på 8 kilo? Nei, det tror jeg ikke. Tippet er en torsk på 3 kilo. 2-3 kilo, han er ikke så stor. Bare gjør litt stang, vet du. Ja, da har du greier den jeggen du har på. Ja da. Det er helt, helt brukbar fisk. Han er ikke stor, det er han ikke. Ja, ja, ja. Par kilo torsken. Fyre, ja. Ja da. Sett jo ikke sånn dritbra, men se hva vi skal gjøre med han. Ja, 2,5 kan. Daven, det var bra han på døde nå. Ja, den her er jeg. Blir det litt action? Slapp han! Hæ? Det var bra, altså. Daven. Da kanskje vi truffet en torskespott her nede. Det er mulig. Da var den. Vi la meg agnseien våres. Nice! Hugg de! Ok, fisk på! Hvor stort er det? Ganske stort. Ikke dritt stort. Faen, du drar båten. Du dreier deg etter også. Ja. Er det kveite? Jeg er vist litt usikker. Kan være kveite. Tror ikke den, den er ikke dritt stor da, den ikke. Vi får se om hun stekker nå, faktisk, sånn. Åh, der har du det, faen meg også. Har du fisk? Ja, hvis faen er det fisk. Har begge fisk? Ja, fisk. Der, men... Hva gjør du? Nei, vi får bare se. Er det fisk? Det kan ikke være fisk. Jeg tror dette er kveite. Ok, Martin, nå er jeg her snart, altså. Har du fisk, eller ikke? Vi blir jo dårlig her, så... Jeg håper jo at jeg kveiter på land. Kveiter eller stort norsk? Nå er det bare 10 meter igjen, men vi ser jo ikke hvordan jeg kveiter. Nå er det deg her nå, så bare sånn at du må gønn på. Ja, det er kvitt det. Herlig båt! Ja da, det er kvitt det. Det er kvitt det på 28 kilo, kanskje. Men bare... Legg. Ja, hvis du ikke snart måtte gjøre det.
Ta bare. Spyr det. Så stikk opp, stikk først. Så er det opp her. Det er definitivt over minstemålet. Mett over der. Ja. Og hardt. Der. Har vi kveita? Jep! Jep! Bra jobb, Arte! Boom! Jeg vil jo snekke litt, se på. Snakk og 10 meter. Fett, det er kroken. Ja, ja. Du setter. Du setter. Ja, ok. Åh, vi har faen meg. Jeg var så spent på om vi skulle få det her til, Martin, på egen hånd. Første tur. Første tur, og du spyder faen. Perfekt, den er perfekt igjennom. Perfekt igjennom. Kveite på 7-8 kilo. Ja, i hvert fall 8 kilo, tror jeg. Det er i hvert fall 8 kilo, tror jeg. Så jeg kan, så synes jeg har løpt til å spyde. Der. Oh, ja! Kveite! Boom! Det er nice. Yes! Under, ja. Det er bra. Yes! Berga faen meg hele turen. Boom! Diego! Der er det Diego. Ja, det er snart! Woho! Høy, skoing! Ja, større? Nei, cirka samme, kanskje. Jeg vet ikke. Og det er nappa mer. Ja, den er kanskje litt større. Den går i hvert fall. Det er ikke veit det. Altså... Jeg spyder klart, ja. Ja, spyder klart. Leka, ikke butikk! Nei! Kveitefiske derimot, det leka vi. Nei, det er så sykt det her! Ja, det faen var helt sykt. Martin, hvor mange år har vi vært å fiske her? Det er... Ser du noe der? Ja, best faen. Det er kveito, prøv. Hvor vild er det, Martin? Jo, det. Kanskje litt større. Nei, samme kanskje. Jeg synes det er så mindre. Ja, den er cirka samme. Tror du det? Ja, over minste mål i hvert fall. Er du sikker? Ja, du ser den på den som ligger der. Og så ser du på den. Jeg synes den er så... Ja, vi skal klinke henne. Jeg tror du er mye mindre. Jeg tror du er det. Jeg tror den der er... Får du tatt mål? Ja, hun er faen litt mindre. Vi skal ta mål. Jeg skal da bare skru av, så måler vi, så ser vi. Hva er det på snuten? På snuten til. Der er det på snuten, ja. Ja, hun er akkurat inne. Hun er 82. 83. 82, 83. Ja! Nydelig! Kveite nummer to! Boom! Det er så vildt. Dorga på inn i natta. Det har vært en strålende start på turen. Vi hadde ikke trodd vi skulle få kveite på natta. Vi tenkte at det var mindre aktiv da. Men vi har fått to. Og vi har hatt på to til. Så... Det var kult. Det var jævlig. Det var egentlig bare... Det var jo bare flaks at vi skulle prøve litt etter kveite. Ja. Vi hadde jo tenkt å bare fiske torsk. Det var jævlig smart at vi tok litt kveite dorg i gang. Martin har fisk! Nå må jeg kveite, tror jeg. Det kan jo være litt lett i starten. Ja, vi får se. Jeg må sette opp det. Der er jeg oppe. Nå skal vi... Nå skal
skal bli meg klar med spjudet. Kanskje jeg får spjuda i kveite. Kveite? Akkurat det er høy det er, men så... Sjekk hva som kommer. Ikke det, man skal se. Det er en liten fjell, så jeg fikk i sted, kanskje, så det hadde vært å tøve. Det er ikke noe stor i. Se, der kommer den. Det er en torsk, ja. Det er en torsk. Vet du hva? Jeg tror det er en brukbar torsk, da, men... Men ikke i kveite, nei. Hva faen som skjedde der, da? Hvor du har vært, og han har gulpet opp. Nei, jeg er en jævla fin torsk, da. Skal du ta han? Fin torsk. Ja, jeg tar den, ja. Torsk på 4 kilo. Hvertfall. 4-5 kilo. Ja, fin torsk, det. Ja, meget pen torsk. Se hva han har spyddet opp, da. Ja, han har spyddet opp på silla, sier. Ja, han har gjort det. Ja, den er 5 kilo, den der. Jeg røsker han her, da. Oi! Ligger det noe makt i magen? Ja, den ligger i hvert fall nedi magen. Få sjekk når vi sløy han. Ja, det kan jo være. Ja, jævla fin torsk. Ja, nydelig. Den teker vi. Han er 5 kilo. Fin også, en søtt. Ja, veldig, veldig fin torsk. Herlig! Vi er på land, og det er jo sent på natta. Aner ikke hvor klokka er, sikkert 3 eller noe. Og vi har allerede fått dette. 2 kveiter, 3 torsker har vi vel oppi der. Men ja, vi kom frem sent i dag kveld, og vi har fått 2 kveiter allerede første dagen. Vi har 3 dager igjen. Fytte grisen, hva bra. Bare prøveturen, sier han Martin. Det er steikerått. Ja, det er steikerått. Så... Jeg håper du har syntes det har vært kult å følge med så langt, og synes denne filmen var kul, så håper jeg du følger med videre. Og så håper jeg også at du abonnerer på YouTube-kanalen min, og så ses vi om ikke så lenge da. Ha det bra. Ja, det er spennende. Det er lett litt på fløringen. Ja, det er lett. Det er vondt da. Det er farlig, den. Nå er jeg jo faen svær. Svær. Den legger seg ordentlig. Så ta på nødvendig bil, faen meg. Det holder jeg da. Og sånn er det.